Hjertelig velkommen tilbake, kjære internett, til Carl spiller Castle of Illusion, starring Mickey Mouse, av alle kjente personligheter. Nå er vi da tilbake, vi har kommet til tredje verden, midt i tredje verden, som er en ganske sånn creepy, litt sånn maya-indianersk inspirert kanskje, litt sånn egyptisk et eller annet rart, et eller annet eksotisk som jeg ikke har greie på, inspirert landskap. Jeg likte aldri den verden her når jeg var liten, både fordi den var vanskelig og fordi den var litt ekkel, og litt sånn skummel, litt mørk. Det er jo, hele spillet her har en litt sånn der mørk, halvveis gotisk stil. Det er litt merkelig med tanke på at dette er et Mickey Mouse-spill. Men likevel et interessant designvalg. Skal vi se her. Skal jeg bare komme meg ned. For det er så vanskelig, sånne tricky jumps overalt. Her. Og nå er det et eller annet sånn teite ting. Kanskje dere får se dødsanimasjonen for første gang i den serien. Om ikke så lenge. Fordi det er fare for at den kommer snart. Og det er litt sånn... Jeg liker litt den kontrasten med at... spillet og liksom omgivelsen er litt mørke. Men Mickey Mouse er veldig sånn søt og blid og koselig og glad. Ser liksom uansett om han hopper eller står stille. Eller, ja, hvis han står stille. Så står han og danser og koser seg. Det er bare, alt er bare fryd og gammel, det er kjempefint. Skal vi redde Minnie? Hvis ikke han smiler og er glad fordi han endelig har litt alenetid, er litt single. Jeg vet ikke. Neida, jeg tror Mickey Mouse og Minnie er helt sikkert veldig glad i hverandre. Hvis ikke så hadde de ikke vært sammen i... Vet ikke jeg hvor mange år har de vært sammen nå? 50? Jeg vet ikke hvor gammel Mickey Mouse er. Han er ganske gammel. Walt Disney er jo... Han er jo død, på en måte. Så han... Det er en stund siden han lagde Mickey Mouse og levde. Oh! Nei! Og dette her også. Den banen her freaket meg så sinnssykt ut når jeg var liten. Skal jeg prøve å ikke drite meg ut? Ok. Det er litt sånn der, ja, litt sånn Nightmare Folder, noe av det her. Så jeg bare stå her og vente litt. Sånn, ja. Flotters. Herregud. Nå er jeg litt sånn, litt konsentrert. Det kom faktisk en oppfølger til det spillet her. På Sega Mega Drive, den også. Jeg husker ikke om det også kom på Super Nintendo, jeg tror ikke det. Men det het i hvert fall World of Illusion, og det hadde med Donald. Det var ikke bare Mickey Mouse, det var faktisk Donald også. Så, oi! Han her er litt vanskelig faktisk. Stemmer det? Så fort du ikke har... du må liksom ha mønstre. Nei, nå dør jeg, vet du. Ok, kom igjen nå. Der ja. Nå kommer jeg til å dø. Det er jeg helt sikker på. Du må treffe en fem... Nei! Ja. Der fikk dere se den lille dødsdansen. Det er sånn... Mario hopper litt opp, og det gjør Sonic også. Og... Mickey Mouse, han bare danser ut av skjermen. Like greit. Det er sånn det skal gjøres i Disneyland-verdenland. Men World of Illusion har jeg også veldig gode minner fra. Så kanskje en dag så spiller jeg det også på kanalen min. Og selvfølgelig alt som har Donald. Alt som har Donald Duck er jo bare perfekt. Altså, you can't go wrong with Donald, liksom. Det sier seg selv. Så det også er et spill jeg liker veldig godt. You are a brave mouse. Continue on. You can't rest until Minnie is safe. Der fikk jeg et kompliment, men likevel så... Du får ikke lov å hvile deg. Bare jobbe hardt. Det er sånn der... Det er sånn motivering som sjefen din prøver å gi deg, liksom. Sånn, nå må du jobbe hardt, i stedet for... Liksom, du kan klare det kjempebra. Du har gjort masse framskritt. Det er mer sånn, nei, du har fortsatt masse igjen. Fortsatt masse igjen å gjøre. Så skjerp deg nå. Here's another door. What's inside this room? Nå gikk vi opp den magiske illusionstrappa. For å komme til... Og det her er, tror jeg faktisk er favorittverden min. Det er litt sånn trippy musikk, og så er det veldig sånn koselig rar. Oi. Så lenge du ikke dør da, så er det koselig. Og så er det litt sånn ekkel... Nei, den var egentlig litt... Den er ekkel og samtidig litt søtt. For den har liksom... Den har hår på seg. Og larver som har hår, de burde liksom ikke være så søte, men den er litt søtt. Og her er det melk. Og det ser ut som det er sånn kjeks, sånn milk and cookies. Og vi skal selvfølgelig rett inn i melkekartongen, som er en bødende dal melkekartong som har ting inni seg. Fy faen, det er... Så det er...
Altså, dette her er noe som jeg liker med gamle spill. Selvfølgelig også noen nye spill. Men det har en litt sånn annen, sånn charmerende oppfinnsomhet. At liksom selvfølgelig, hvis du går inn i melkekartongen, så er det en verden av godteri. Det sier seg selv at det er det. Og det er kjempefint. Det er helt topp. Jeg koser meg. Så det er sånn her, ja, jeg savner litt den tiden. For vi så mye sånt. Vi gjør det jo litt fortsatt. Kommer jeg ikke på noen gode eksempler i farta, men ja, det er liksom de gode eksemplene jeg kommer på er sånn remakes av gamle spill. Sånn som DuckTales Remastered og sånn. Det også likte jeg veldig godt. Jeg ga det jo ikke toppscore når jeg anmeldte det, men jeg likte det likevel veldig godt. Det var sånn her nostalgisk feel-good kosespill. Så ja, positiv. Hyggelig. Og der fikk vi enda en, oh my god, det var ikke boss engang. Take this green gem, now try to get past the study room. Don't waste a second. Mini needs you. Ja, nå bygde den opp The Study Room til å være noe ganske skummelt. Det vet jeg ikke om jeg liker. Selvfølgelig, det inneholder jo sikkert lekser. Så det er jo en sånn ting som de fleste av oss ikke liker. Det er det. Åh, shit! Nå begynner det å bli mye greier her. Sånn, ja. Kjempers. Og her er de slemme bøkene som detter i huet på deg. Oi, shit. Reiste jeg meg opp for tidlig. Sånn. Hvis jeg nå bare fiser forbi. Bare... Ja, det gikk fint. Det gikk kjempefint. Jeg var litt sånn frem og tilbake på om jeg skulle nevne en ting. Jeg tror jeg kommer til å... Jeg tror jeg bare sier det. Fordi jeg lurte på om jeg kanskje skulle holde det hemmelig, men jeg driter i det. Jeg tenkte, egentlig, i utgangspunktet, så tenkte jeg at dette her skulle bli den første episode av en ny serie. Altså ikke dette her, men forrige da. Forrige første episode av Mickey Mouse skulle bli første episode av en serie som jeg kaller for Carl spiller barndommen sin. Og det er altså en serie hvor jeg tester gamle spill som jeg spilte, som jeg vokste opp med, for å se om de fortsatt er bra. Det var konseptet. Og det hadde jeg jo tenkt å gjøre, men så kom jo den HD-versjonen, den nye versjonen av Castle of Illusion ut, og da funket det liksom bedre å bare dedikere en hel serie til de to spillene. Så endte jeg opp med å gjøre det i stedet. Men hvis dere har lyst til å se en serie som jeg kaller Carl spiller... Oi! Carl snurrer rundt og dør. Som jeg kaller for Carl spiller barndommen sin. Hvis dere kunne tenke dere å se det, så skriv gjerne en kommentar om at dere kunne tenke dere å se det. Fordi jeg lager det gjerne. Og måten det kommer til å fungere på er at jeg ikke spiller gjennom alle spillene. Jeg spiller kanskje en episode, maks to episoder av et spill. Og så bare for å sjekke om det liksom har holdt seg. Om det har holdt seg bra, eller om det har blitt dårlig med årene. Så det kunne vært litt morsomt. Og da tenker jeg å være innom sånn type spill som Marvel Land, eller Disney Løvenes Konge. Litt sånn spill som jeg spilte mye når jeg var liten. Hvis dere synes det hadde vært artig. Skal vi se... Jeg følte at både Marvel Land og Disney Løvenes Konge var to dårlige eksempler, fordi jeg spilte jo mye mer mange andre morsomme spill da jeg var liten. Oi! Men ja. Så det er i hvert fall et konsept jeg driver og jobber litt med oppe i huet mitt. Så ja. Comment, like, subscribe og så videre hvis dere kunne tenke dere å se det. Nå får vi bare prøve å komme oss videre. Vi kommer oss forbi The Study Room, vet du. Oi! Oi! Oi, oi, oi. Den var muffins. Der, ja. Da har vi fem health. Det burde holde. Skulle jeg ikke dit? Skulle kanskje ikke det. Oi, du, nå må du gi deg. Hvor var det jeg skulle da? Opp her, kanskje? Ah, slutt! Nå har jeg ikke så mye liv igjen. Ja! De aner der, ass. Der har jeg vært. Jasså. Nå er jeg forvirra. Selvfølgelig. Jeg skal jo hit. Skal vi se. Oi. Den var skummel. Og inn her. Det var riktig. Å, her vet du. Tror du ikke søren klyper meg? Det er en drage. En fuckings drage i Mickey Mouse. Som vi må hoppe på med rumpa vår, selvfølgelig. Det også er sånn fin ting i gamle spill, at ofte så måtte du knuse fiender med kroppsvekta di. Det er liksom standardtingen i alle spill. Det er sånn der, hvordan skal du drepe? Jo, du hopper på de. Kan du bruke epler på
på han her også. Nei! Oi, oi, oi. Han er faktisk litt vanskelig, han her, altså. Skal jeg sjekke om... Ja, du kan faktisk bruke epler, ja. Da er det jo litt lettere, egentlig. Ok. Husker jeg ikke hvor mange liv han har, men han er vel snart død, er det ikke det? Det håper jeg. Jeg vet ikke hva som er greia med kroppen hans. Han er liksom bare en sånn giraff. Giraffdrage. Eller et eller annet rart. Yeah! Yes! Der tok vi den. Og alt er bare fryd og gammen. Here is the blue gem. You are very strong, Mouse. But you still have more to do before you can reach Minnie. Du er flink, men du har fortsatt masse å gjøre, så sett i gang, din møkkamann. Da har vi... Det var nummer 5, var det ikke det? Det var smaragd nummer 5. Som betyr at vi bare har 2 igjen. Det er fett. Da nærmer vi oss slutten, faktisk. Dette her er vel... Hvis ikke jeg husker feil, så er det nå siste verden, faktisk. The Last Door, ja. Nå glemte jeg å lese det i sånn teit stemme, men... jeg håper dere kan tilgi meg for at jeg glemte det internett. Det håper jeg dere kan. Oi, han husker jeg ikke fra før. Oi. Og dere som er litt ekstra observange, ser kanskje at jeg nå ikke lenger har epler. Nå har jeg sånn her lys i stedet. Flammer. Plutselig så ble det spillet litt mørkere. Kanskje hvis det hadde vært en verden til, så hadde jeg fått et maskingevær, jeg vet ikke. Skal vi se. Og her er noen sånne statuer som er litt slemme. Som blir levende. Som om ikke dette spillet var dritskummelt nok fra før, ikke sant? Får jo helt nøya, vet du. Skal vi se, og her også. Å nei! Den er litt sånn vrien, fordi noen av de detter fort, og noen av de detter ikke fort. Det er noen lure ting. Nå kommer jeg til å dø. Nå kommer jeg garantert til å dø. Ja, der. Den datt fortere, og da er jeg fucked. Men, vi har 5 liv. 5 liv til, så jeg... Lærte ingenting fra forrige gang. Den er grei. Men, dette her betyr jo at vi sannsynligvis blir ferdig med Mickey Mouse i løpet av neste episode. Så det gikk jo fort, det her, det vil jeg si. Det er en liten sånn miniserie som gikk veldig fort før vi setter i gang med HD Remake, liksom. Jeg gleder meg, ass. Jeg gleder meg veldig. Jeg er dritspent. Dette er en av de spillene som jeg faktisk har gledet meg mest til nå i sommer. Det er sånn folk har gått ut og gledet seg til GTA, og jeg er liksom, nei. Castle of Illusion. That's where the shit is at, liksom. Det er kanskje ikke det man sier. That shit's where it's at. Nei, jeg vet. Nei! Nei, men... Nå må jeg slette meg. Nå skal jeg til og med ikke bli treffet av den. Ja, nå er det serious business. Jeg skal ikke påstå at jeg ikke gleder meg til GTA. Det er ikke det jeg mener, men... Nei, jeg vet ikke. Kanskje jeg har blitt en sånn nostalgisk gammel mann med årene. Jeg er jo hele 25. Så, det vil si. Når jeg spiller denne videoen her, så blir jeg snart 26. Kanskje jeg til og med er 26 når dere ser dette her. Jeg vet ikke. I så fall, så hallo fremtiden. Håper dere har det fint, og at verden ikke har sprengt og sånn. Jeg er veldig spent på hvis noen liksom... Hvis de videoene her fortsatt ligger her, sånn i 2020. Og noen finner de, av en eller annen grunn. Bare... Nå tenkte jeg, nå skal jeg gå inn på framtidsinternett i framtiden og se om jeg kan finne noen videoer av Carl i Norge. Da er jeg spent. Da, hvis jeg lever da, så lever forhåpentligvis jeg også i framtiden. Så det er kanskje litt poengløst å si sånn der, skriv en kommentar om hvordan det er i framtiden. Fordi da er jo jeg også i framtiden, liksom. Så det er kanskje ikke så spennende som det er oppe i huet mitt. Men, nei! Var det instant-death på den? Å, herregud, så er det ikke noen checkpoints. Jesus Christ. Det er plutselig blitt så vanskelig. Ah. Ja. Vi prøver igjen, sånn som det var i gamle dager. Dette på bakken, dette på rumpa, reiser oss opp. Det er sånn man runder spill. Men ja. Det... Jeg har snakket litt, jeg vet ikke hvorfor jeg begynte å snakke om fremtiden, men... Det hadde vært kult om liksom bare noen kunne gått tilbake i tid og bare skrive en melding og skrive en kommentar på maks 500 ord om hvordan fremtiden fungerer. Og der sa klokka mi at vi var ferdige også. Skal jeg bare... Åh, shit. Skal jeg bare gi det et siste forsøk til dette her.
Se om jeg kommer meg gjennom. Skal vi se. Ui. Fordi jeg har liksom feilet litt mye nå, føler jeg. Litt for mye. Gjør sånn, jeg. Player den litt safe. Lism. Sånn. Så skal jeg huske på å hoppe den gangen her. Sånn, ja. Sånn. Da. Tenker jeg. Og så må jeg ned sånn. Ok. Å nei. Det er vel noe her, er det ikke det? Jo, det er sånne ting. Ikke at det hjelper i det hele tatt, men det er bare poeng. Jeg driter jo i poeng. Ah, shit. Nei, vet du hva? Da får vi nesten avslutte for i dag. Så skal jeg bli litt flinkere i neste episode. Så ses vi da. Så takk for meg, og ha det bra. Do, subscribe.